Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er jeg her med en ny sånn favorittting-video. Guro la ut en video som det her helt tilbake i juli, og så har vi egentlig glemt det litt, for vi har hatt så mange andre videoer som skulle ut. Men nå har jeg kommet på det igjen, og jeg skal endelig filme min første. Jeg skal snakke om Disney-filmsamlingen min. Som dere vet, så er jeg en stor fan av Disney. Elsker det, har gjort det helt siden jeg var liten. Det er en ting som jeg sier alltid at jeg har arvet det fra mamma, for det er mamma som introduserte meg og Guro til Disney, og vi har på en måte elsket det sammen, og det er bare noe helt spesielt å sette seg ned og se på en Disney-film. Det bare tar meg rett tilbake til barndommen, og jeg elsker det. Det er så utrolig gøy. Som dere kanskje vet, så har Disney-klassikerne dette nummeret på seg, og selvfølgelig så har jeg begynt å samle på de. Drømmen er jo å ha alle sammen. Den dagen jeg sitter med en full samling av Disney-filmer, så tror jeg kommer til å begynne å gråpe. Det betyr så mye for meg, fordi at altså, jeg bare elsker det, elsker det, elsker det, elsker det, elsker det. Og jeg har jo klart å samle opp en del, men det er fortsatt veldig mange jeg mangler. Første filmen jeg har er Bambi. Det er nummer 5 av klassikerne. Dette er en sånn film som jeg faktisk ikke har sett veldig mye etter at jeg på en måte ikke var barn lenger. Jeg ser et klipp av det sånn hver jul, for det er med i den Disney-jul-tingen som går på TV, som jeg og Guro mamma ser på 3 ganger, for det går på både... Det går vel NRK, TV2 og Svensk TV som vi ser det på. Og da er det et lite klipp fra Bambi. Men jeg har faktisk ikke sett hele filmen siden jeg var liten. Det er litt fordi at Bambi er en av de filmene, det er en av de første filmene som jeg husker at jeg begynte å gråte av når jeg så på. Av obvious reasons. Neste film er Askepott. Det er nummer 12 i rekka. Jeg tror hun er en av de folka som når de tenker på en Disney-prinsesse, så tenker de på Askepott. For meg så har ikke hun spilt en så stor rolle i Disney-universet, eller hva jeg skal kalle det. Jeg har misunnet henne for disse dyra, vennene hennes. Disse musene og fuglene og sånne ting. Det er en sånn ting som jeg husker fra jeg var liten, så skulle jeg ønske jeg hadde det sånn at liksom at jeg snakket med dyra og liksom sånne ting. Har aldri misunnet henne veldig for de stesøstrene da. Neste er en film jeg har sett mange ganger som voksen også, og det er Lady og Landstrykeren. Hvem er det som noen gang har spist spagetti og kjøttboller uten å ha tenkt på den filmen her? Jeg har sett hele filmen faktisk flere ganger etter at jeg ble voksen, og det er ikke så veldig lenge siden jeg kjøpte meg den filmen faktisk, og da så jeg på den rett etter at jeg hadde kjøpt den. Og det er, altså, for en, det er, hun Lady er jo bare så nydelig. Det er en sånn der, de øya, altså det er sånn typisk Disney. Tornerose er... Altså, hun sov i 100 år, noe mer enn det. Neida, jeg husker mer enn det. Tingen med meg er at det her er nok en film akkurat som Bambi, som jeg ikke har sett hele av mens jeg er voksen. Jeg husker at det jeg synes var morsomst med den filmen er faktisk de tre feene. Spesielt, det er vel spesielt hun grønne. Er hun grønn? Nei, hun er rød. Vent. Jo, hun grønne. Når hun grønne skal, ikke spør meg hva hun heter, når hun skal lage bursdagskaka til Tornerose. Jeg husker bare det at jeg var liten og at jeg lo så utrolig godt av det. Prinsen i dette her er vel en av de minst kjente prinsene. Han gjør ikke så mye ut av seg. Unntatt det at han liksom slåss gjennom noen tornebusker og for å komme seg fram til sin store kjærlighet. Som han hørte synge i skauen og forelsket seg. Altså, ja. Det er en annen ting. Det er Disney, det er lov til å være... Det skal være fantasi, og det skal være morsomt. Men, nei da. Jeg ble bare bitter et lite øyeblikk her. Jeg husker ikke om jeg sa at, men det her er nummer 15. Altså, Lady Landstrykeren. Tornerose er nummer 16. For nummer 17, det er 101 Dalmantinere. Det her er en film jeg har sett mye i voksen alder også. Det er en sånn film som jeg faktisk ikke blir lei. Altså, det er en sånn morsom film. Det er rart hvordan deler av en film som du så mye når du var liten, på en måte
setter seg fast i minnet ditt. Både jeg og Guro har en sånn rar greie, for det er en punkt i den filmen her der de er på en låve. Det er vel når noen dyr i en stall oppdager at det er noen på den der gamle fabrikken der de holder disse valpene fanget. Men den hesten har en veldig sånn gromsete, mørk stemme, og så ser han bare, det kommer røyk opp av pipa. Og den der greia der har jeg fortsatt brent inn i huet mitt, og det er innimellom som jeg og Guro har vært i situasjoner, og jeg klarer ikke å komme på et eksempel, jeg bare vet at det har skjedd. Både jeg og Guro, vi bare ikke ser på hverandre i gang, så bare begge to bare, det kommer røyk opp av pipa. Nummer 18 er Sverdet i stenen. Igjen en film jeg faktisk husker svært lite av. Igjen litt sånn tilbake til den der øyeblikket som setter seg fast. Det er en dude som sitter og spiser noen kyllingbein og driver og kaster beina til hundene sine i den filmen her. Og jeg og Guro pleide alltid å late som det når vi spiste kyllingvinger når vi var små. Så husker jeg det at vi satt og spiste av kyllingen, og så latet vi som vi kastet kyllingbeina til hundene som satt bak oss. Ikke spør meg hvorfor, men det hadde vi da sett i Sverige i stedet, og det måtte jo vi gjøre også. Kanskje det stammer litt tilbake til det at vi alltid ønsket oss hund, hvem vet. 19. Jungelboken. Igjen, en film jeg ikke har sett hele av på veldig, veldig lenge. Det jeg liker med Jungelboken er at jeg synes musikken er veldig bra. Jeg liker karakterene veldig godt. Jeg har ikke fått sett denne live-action-versjonen som har kommet enda. Guro har sett den, vet jeg. Og hun synes han var bra. Men hun har vel ikke skrytet sånn veldig an, sånn at jeg har vært sånn, åh, den må jeg få sett. Aristokattene er nummer 20, og den her har jeg faktisk sett. Jeg tror jeg har sett den 3 ganger det siste året. Jeg har sett den her ganske mye. Det er faktisk en av favorittfilmene mine. Den ligger ikke på, liksom, på toppen av lista, men jeg liker den filmen her veldig godt. Jeg husker det at jeg hadde han. Jeg husker ikke hvem av dem det er, men han lille her, han kjøpte jeg meg kosedyra når jeg og Guro var i Disneyland i Paris sammen med mamma og pappa når vi var 11 eller noe sånt nå. Så tydeligvis så liker jeg jo filmen. Nummer 25 er faktisk en film jeg har sett en gang, og det er for en måneds tid siden. Da så jeg den for første gang, har aldri sett den før, jeg hadde faktisk aldri hørt om den før jeg satt på cdon.com og sjekket gjennom disse Disney-favorittene, for jeg skulle kjøpe meg et par stykker. Og så så jeg den her, det er Taran og den sorte gryte. Jeg og mamma snakket om det, for den her kom ut året jeg og Guro er født, den kom ut i 1985. Og mamma bare liksom, hvordan er det en Disney-film, en så gammel Disney-klassiker som vi ikke har hørt om? Mamma hadde ikke hørt om den, jeg og Guro hadde ikke hørt om den, så jeg vet ikke om det er bare det at han ikke har vært veldig populær her i Norge, om det er at filmen generelt ikke ble veldig populær. Det jeg skal også si er at det er en veldig annerledes Disney-film fra å være på en måte så gammel og blant disse første klassikerne. Ganske brutal, vil jeg vil si. Litt sånn grovere. Han snubler, og så begynner han å blø ut av munnviken. Og både jeg og mamma, vi satt her og så på filmen, vi bare, oi! Det har vi aldri sett i en Disney-film før. Hva skjedde her, liksom? Så det kan vel kanskje bare være det at Disney fant ut at oi, det her ble litt for skummelt. Vi må gå over til the softer side. Noe som de da gjorde med nummer 26, og det er Basil Mus, mesterdetektiven. Jeg synes den filmen her er utrolig fin. Jeg liker den veldig godt. Den også ligger mot toppen av lista mi. Det her også er en sånn film jeg kjøpte meg på cdn.com nå for ikke så veldig lenge siden, og så på den så fort han kom i postkassa, for det var en film som jeg ikke hadde sett siden jeg var liten da, men nå har jeg sett den et par ganger da. Så kommer vi til en film der jeg tror en av mine topp Disney-figurer er med i, og det er Bernard og Bianca i Australia. Jeg har faktisk ikke første filmen, noe som jeg synes er litt trist, for jeg synes den er bedre enn den her, for det her er jo nummer 2. Men Bernard er en mann av mitt eget hjerte. Han er meg i mannlig museform, for å si det sånn. Så nervøs og altså, han har angsten min, han har alt. Og jeg digger at en karakter som det er med i en Disney-film, og jeg digger det at han er modig når det trengs, og han viser liksom det at han kan
bidra med noe. Han kan være helten han også, selv om han er ganske nervøs og engstelig stort sett hele tiden. Så har vi kommet til favoritten. Det her er nummer 30 og er min absolutt favoritt Disney-film av det jeg kaller de gamle klassikerne. Jeg kommer litt tilbake til det etterpå. Men det er Skjønnheten og Udyret. La meg bare nå få det ut av veien med en gang, fordi at det kommer jo nå live action film med Dan Stevens og Emma Watson som hovedrollene, og jeg klarer nesten ikke å vente. Kan det være så snill være mars snart, for jeg har lyst til å se den filmen. Den ordentlige traileren kom denne uka her, og jeg bare sitter og gliser fra øre til øre. Jeg har alltid hatt en veldig spesiell plass i hjertet mitt for Skjønnheten og Udyret. Jeg elsker historien. Jeg synes det er så flott å vise barn og voksne for den saks skyld at utseendet ikke har noe å si. Det går på personlighet, og ja, han har ikke den beste personligheten heller i førsten. Det er en grunn til at han endte opp som et udyr. Men bare den leksa den filmen her gir, og det er noe jeg sier nå i voksen alder. Jeg satt ikke som 10-åring og bare, åh, dette var en fin lekse å lære barn. Når jeg var yngre, så likte jeg filmen bare for filmen. Jeg elsker musikken. Jeg liker udyret, vet du, så utrolig godt. Men nå som voksen så skjønner jeg litt mer verdien i filmen, og jeg synes den er utrolig fin. Og har jeg nevnt at jeg gleder meg til mars? Har det kommet opp? Jeg sier det igjen, jeg gleder meg til mars. Nummer 43 er Min bror Bjørnen. Det er faktisk en film som jeg ikke har et veldig stort forhold til. Nå begynner vi å komme til de filmene som kom ut mens jeg var ganske gammel, hvis man kan kalle det. Jeg husker at jeg var på kinodate med eksen min og så på den her sammen med Kent og Kristine. Og det er en veldig fin film, selvfølgelig, det er ikke det. Men det er ikke en av de filmene som jeg har et sånn veldig forhold til. Jeg digger de to elgene som er i de filmene. Men bortsett fra det så er det ikke en film. Jeg har ikke sett den siden det. Hvorfor? Jeg har den fordi at det er et nummer på når jeg har lyst til å samle alle sammen. Jeg er jo litt sånn der, Guro ville sagt at jeg er litt sånn OCD da, fordi at nå når jeg først har begynt å samle så må jeg ha alle. Men nummer 49 er Prinsessa og Frosken. Det er en Disney-film som på en måte nå begynner å komme inn i den delen der jeg må se dem på engelsk. Frem til nå, de filmene jeg har vist dere, er filmer som jeg alltid ser på norsk. Fordi det er det jeg har alltid gjort. Jeg har vokst opp med å se dem på norsk, så de må jeg faktisk se på norsk. Prinsessa og Frosken er så utrolig fin. Det jeg liker er at de gikk litt tilbake til det at endelig så var det litt musikk igjen. Og ikke bare liksom den der bakgrunnsmusikken, men karakterene sang. Og sangene er jo så utrolig fengende og fine. Og altså, det her var en favoritt ganske lenge når den hadde kommet ut. Ikke noe som toppet Beauty and the Beast. Det vet jeg ikke om noen klarer. Men den lå på, ok, si andreplass da. Helt til film nummer 50. Og det er Tangled. Hvis vi ser borti fra at jeg er litt sånn småforelsket i han som er stemmen til Flynn Rider i Amerika, som er da Zachary Levi, har jeg ikke ord til å beskrive den filmen her faktisk. Jeg synes Tangled er så utrolig morsom, er egentlig tingen. Jeg synes han er kjempe, kjempe morsom. Jeg liker sangene. Igjen, sangene. Det at de synger, det at det er så bra musikk. Altså, film nummer 52, og det er Frozen. Snømannen Olaf er den mest geniale Disney-karakteren jeg har sett siden Bernard. Resten var egentlig veldig fin den også, don't get me wrong. Men altså, hele filmen ble jo bare gjort 10 ganger bedre av Olaf. Altså, her så var det flere ganger som jeg var sånn der, sånn høy latter bare. Jeg storkoser meg, og det gjør jeg når jeg ser på alle disse filmene, men jeg bare storkoser meg, og ja, det er vanskelig for meg å forklare hva det betyr, og hva jeg føler når det gjelder Disney, men jeg storkoser meg. Det her er nummer 54, og den nyeste, i hvert fall, jeg er ganske sikker på at det her er den nyeste. Jeg vil tørre å påstå at det her er den nyeste. Zootropolis.
Jeg og Guro var litt trege med å få sett den filmen her. Vi fikk aldri vært på kino og sett den. Fortsette litt grann sånn som med Tangled, Frozen. Det blir jo egentlig bare bedre og bedre. Altså, det er ingenting som kan slå de gamle klassikerne, fordi at det er noe med det der barndommen, det er sånn det jeg har vokst opp med å se på. Så det er ikke det at de nødvendigvis slår de, men det blir mer sånn følelsesmessig. Men de blir bare bedre og bedre, og det blir bare flottere og flottere karakterer. Igjen en film jeg og Guro satt her og så på, og bare storkost vårs. Filmen varer i 1 time og 44 minutter, og det går sånn. Altså, du blir sånn, ja, men hvor ble det av filmen? Da skulle vi ikke sitte og se på filmen. Pluss at de får, altså, hvordan denne prosessen blir gjort, det vet ikke jeg, men hvordan de klarer å finne så passende stemmer til de forskjellige karakterene. Altså, det er som om karakterene skulle være lagd til stemmene. Altså, det bare passer så utrolig bra. Det hadde vært så utrolig gøy å vært en stemme i en animert film en gang, for det er, kanskje jeg kan bli en Disney-prinsesse en vakker dag. Tror ikke det. Det er da Disney-samlingen min så langt. Jeg håper jo det at jeg en vakker dag skal ha alle filmene fra nummer 1 til foreløpig nummer 54. Det kommer nok til å ta meg noen år. Legg gjerne igjen en kommentar og fortell meg hva din favoritt Disney-film er. Hva slags forhold har du til Disney? Er du like Disney-gal som meg? Har du flere Disney-filmer? La oss snakke om Disney i kommentarene, folkens. Ja, det må da være flere der ute som er Disney-elskere, sånn som meg. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi i morgen. Ha det!